kan en marshmallow forutsi fremtiden til barnet ditt? Marshmallow-testen et berømt eksperiment fra 1980-tallet. Her fikk fireåringer en marshmallow plassert foran seg, og hvis de klarte å vente i 15 minutter uten å spise den, skulle de få en til. Da barna var blitt 40 år gamle, viste det seg at de som var gode til å vente, som oftest hadde også en god jobb og et godt familieliv. Det å kunne vente på en belønning, det mener jeg en av de 5 superkreftene som gjør at barn mestrer skole og voksenlivet. Men la meg gå tilbake til denne her, for psykologer de sier at det å ha kontroll på impulser og tanker var viktig i marshmallow-testen. Og barna som var gode til å vente, de forteller egentlig det samme. De sier, jeg klarte å styre tankene mine over på noe annet, for eksempel ved å dagdrømme. Og det som så spennende med å vente på en belønning, det at det oppstår en sånn positiv bieffekt. Vi lærer å tåle motgang. Ta for eksempel et barn som vil bli god i fotball, bli bedre til å lese eller regne. De må øve i dager, uker og måneder. Belønningen kommer ikke med en gang. Og underveis så må du ha selvdisciplin, tåle motgang og sette seg et langsiktig mål. Derfor så det kjempebra hvis du lærer barnet ditt å vente på en belønning. Vil du lære mer om hvordan du lærer barn å vente på en belønning og får andre superkrefter? Jeg skal fortelle om de 5 superkreftene mer i dybden i de neste videoene. Hvis du legger en smiley under her, så tror jeg de dukker opp i algoritmen din. Vi ferdige nå, eller?